skal jeg og Liliana, vi skal fære og plukke sopp. Jeg er blitt medlem av en gruppe på Facebook som heter Vi som elsker sopp. Så da kan jeg få litt veiledning forhåpentligvis. Jeg kan jo litt, jeg er ikke helt amatør. Ja, jeg skulle si Liliana at vi er jo ikke sånn verdensmestere å plukke sopp. Vi må se mot kamera. Ja, altså vi har plukket sopp noen ganger, men det er ikke mange ganger. Så det vi skal gjøre nå, Liliana, husk å bruke øynene, se etter sopp. Og foreløpig så har vi ikke sett den eneste en sopp. Så det kan hende at det er en dårlig plass vi har reist til. Men skulle dette være en dårlig plass, så er det ikke verre enn at vi kjører en annen plass. Ikke sant? High five! Jeg skal ta og plukke noen sopper som ligger rett der borte. Kan jeg komme med? Ja, bli nå med. Sånn, vær forsiktig. Og så ser du de soppene som er der. Tror du vi kan spise dem? Jeg vet ikke. Send på det, ja! De her er faktisk spisende, Liliana. Ja da, men det var du som la det på en sånn teit måte. Disse er spisende. Her er det som heter røyksopp. Og de er spiselige. Altså, hvis jeg skal gjette da, så vil jeg gjette at denne soppen ikke er spiselig. Men da, man kan jo aldri vite 100% sikkert. Men de var noe stygge, de ser gamle ut, så disse tror jeg vi bare lar gå. Denne tror jeg er spiselig. Ta den soppen som er foran kameraet nå. Da må jeg få kniven din. Ja, der ja. Oi, hvorfor tatt jeg med hendene? Hit, lille nusk. Hva du har der? En sånn! Oh, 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 oh. Vent litt, Liliana. Vi er jo ikke her for oss å se på severdigheter. Vi er jo for å plukke sopp. Ja. Vi må finne sopp. Ja. Og det er ingen sopper her. De er sånn at de er rette. Spiser litt. Hva er denne? Hva er denne? Jeg har aldri plukket denne soppen før, altså. Jeg forstod det sånn at den heter matblekksopp, men sannheten er nå at den endte i søpla. Jeg tok ikke sjansen, selv om jeg liksom er nesten 100% sikker.